Hei så, folkens! Slurvik her, og hjertelig velkommen tilbake til den vloggen her. Det en veldig kjapp og kort vlogg, hvor jeg faktisk går ned på kne for dere og ber dere om hjelp. Jeg har fått svar fra Twitch, og de sier at ja, kanalen min, den kan få partner, men det en liten men. Jeg må streame ofte på Twitch, det skal vi gjøre, folkens, men det krever også at vi i dag klarer, altså de har gitt meg en sånn periode. Nå skal jeg bevise at jeg faktisk klarer å streame på Twitch og bla bla bla. Så da må jeg faktisk ha ganske mange seere også. Håper på å nå 500. Noe rundt der. Helst mer. Og ja, hvis vi klarer partnerskap på Twitch, så skal jeg love dere en giveaway. Og den giveawayen ikke bare. Det en giveaway som mange av dere som skal begynne med YouTube, for eksempel, som kommer til å elske. Det nemlig den første mikrofonen jeg kjøpte, det en Blue Snowball. Den kommer jeg til å ha giveaway på. Den fungerer helt fint, testet den her om dagen. Så den kommer jeg til å ha giveaway på, hvis vi popper partner. Så vær så snill, folkens, vær så snill. Kom og hjelp meg. Kom på streamen i dag, twitch.tv/newberg. Linken ligger i beskrivelsen, og jeg live akkurat nå, når du ser den videoen her. Så yes, folkens, vær så snill. Så snakkes vi. Jeg skal begynne å spille Portal 2 nå. Jeg skal runde det spillet. Og så etter Portal 2 så skal jeg spille Minecraft. Så uansett om du kanskje ikke synes Portal 2 et kult spill, kom innom, si hei. Så kan vi snakke sammen i hvert fall. Yes, ja, men vi snakkes, folkens. Ha det bra. Vi ses i streamen. Så klarer jeg ikke å skru av kamera. Kan vi se.